fortsettelsen fra det som Andreas Skille har hatt for i dag, for han har stilt oss en del omvare snedig utfordrende spørsmål om det med kropp og sjel. Så jeg tenkte at jeg skulle si følgende. Hva den styggeste delen av kroppen? Hva den styggeste delen av kroppen? Noen sier tærne, noen sier knærne, noen sier... Men jeg tror det sjela di, jeg tror det sjela di. Wow, wow, wow. Hva den vakreste delen av kroppen din? Hva den vakreste delen av kroppen? Noen sier tærne, noen sier knærne, noen sier... Men jeg tror det sjela di. Jeg tror det sjela di. Wow. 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 Yes.